har kommet til kveldens siste innlemmelse. En gitarrist som gang på gang var den første til å plukke opp de viktige strømningene fra den store verden, kombinert med en dyp lidenskap for instrumentet sitt, så skapte han en helt ny lyd i norsk musikk. Svein Finjarn vokste opp med Elvis og de andre rockepionerene. Men det var da han så The Shadows live i 1961 at han fikk den store åpenbaringen og startet bandet som skulle bli et av Norges absolutt lengstlevende, The Beatniks. De var ikke alene om å kopiere de engelske instrumentalistene, men de var de beste. Noe de beviste da de vant nordisk mesterskap for Shadows Band i 1963. Via The Shadows ble Svein Finjarn også introdusert for Fender Stratocasteren, den nå legendariske elektriske gitaren. Og han visste der og da at det måtte bli de to. Siden har de vært uatskillelige. Han ble den første i Norge som spilte på vidundere, men ikke bare det. Han var et naturtalent. En virkelig virtuos. Med sin overlegne teknikk på ledende sologitar ble Finjarn naturlig nok et viktig forbilde for alle rockespirene som kom etter ham. I dag kan han trygt sies å være en gitaristenes gitarist. Han har vært en uvurderlig kilde til inspirasjon både for gitarfans og musikere. Svein Finjarn og instrumentet hans har forandret norsk rock for alltid. Han ga seg ikke der. Med fingeren på rockepulsen spilte han forskjellige varianter av gitarorientert musikk med ulike band, både hardere og softere utgaver. Finjarn har hele tiden holdt Beatniks i livet, til stor glede for mange hengivne fans, selv om repertoaret nå er sterkt utvidet, og blant annet inkluderer Mozart. Denne bautaen i norsk gitarrock ser nemlig seg selv på en litt uventet måte. En popgutt, det var tøft sagt. Her er Svein Finjarn. Hjertelig velkommen. Jo, takk. Ja. Forandret norsk rock for alltid, som det er sagt her. Ja, den sier kanskje det. Da må man begynne tidlig, da. Hvor ung var det da du startet ditt første band? Jeg prøvde å se litt i sted, da, men jeg var ute og spilte i 1957. Ja, og da fikk du 25 kroner for jobben. Hvor gammel var du da? Da var jeg 11 år. Ja. Ja. Det var egentlig trompet du hadde, var det ikke det du skulle... Ja da, min far hadde vel en drøm om jeg skulle ta over den trompeten, og det som var det morsomme var at liksom, jeg kom jo fort inn i Lilleborg skolemusikkorps, og når jeg ikke kom inn så ble jeg bare reserve, og så ble jeg gående bak, og da tenkte jeg, dette var ikke noe morsomt, og far ble veldig skuffet, så jeg tok faktisk trompeten hans uten hans viten, og tok meg ned i slagerflagget i Oslo og bytte han inn i en gitar. Det er vi glad for. Ja, jeg håper ikke han ble sur. Og i 1956 så du rockeopptøyene på nært hold. Da var jeg på Sentrum Scenia, eller Sentrum, jeg sto på Torgata Bad og så ned på Sentrum Kino. Og jeg var sammen med de som var 14-15 år, så jeg var litt trygg sammen med dem da. Sammen med de store gutter? Ja, som var 5 år mer, det var mye på den tiden, vet du. Så da, så jeg fikk sett det jeg skulle se da, som har jo blitt et kult status i dag, å se det liksom. Ja. Du, 1961. Ja. Da så du noe som skulle forandre ditt musikalske liv for alltid, nemlig dette her. Musikk.
Ja, ja. Du så rett og slett The Shadows live. Hva var det som var så enormt fascinerende med dem? Hva skal jeg si for noe? Var det fotbevegelsene? Ja, det var vel alt. Sparkene, ja. Fra sølvdressen og ikke minst den røde kjekke damen her da. Ja. Jeg synes det. Så den har jo former som en kvinnekropp, så det er jo liksom... Jeg ser du blir myk, myk i blikket. Ja, det er en fin ting. Svein, vanligvis så lar jo ikke vi de som skal innlemmes spille på sin egen kveld. Nei. Men vi har gjort et unntak med deg, så du virkelig får høre hva dette dreier seg om. Ja. Du skal få ta med deg dama di. Ja, ok. Og gjør deg klar på scenen. Ja. Svein skal altså... Få spille Shadows-låta over alle Shadows-låter for oss. Gjennombrudslåta som har inspirert alt fra Svein Finjarn til de første hiphopperne. Mine damer og herrer, det er selvfølgelig Apache! Samling av de beste gitaristene Norge har fostret, som ga deg selskap på scenen. Ja. Hvordan var dette? Nei, altså, jeg var akkurat der og da, så var jeg i min egen verden. Jeg lukket litt øya og sånn, så plutselig var det en som dyttet på deg, så var det Frode. Så var det enda en til, så jeg kom jo helt ut av låta. Ja. Så dårlig har jeg aldri spilt Apache. Ja. Du skal få hente meg inn litt igjen, Svein, og få litt skryt fra sidelinja.
Ja. Frode. What a man. Hva er det Applaus. Som... Applaus. Så det var jo en av de første som liksom fikk den nye gitarmusikken inn til Norge, og han bor jo i oss alle. Spiller litt sånn som, åh, Svein Finjarn. Og den tonen han har, og den måten han spiller på, det helt fantastisk. Det har ikke jeg vært klar over enda, jeg. Ja, men da faen meg på tide. Men du fortjener den hederen og æren du får i dag. Det, du har betydd så mye for så veldig mange i Norge, både gitarister og musikere. Det har jeg aldri vært klar over, for jeg er ganske ydmyk, og jeg er en arbeidsmaver. Ja, ja, ja. Og jeg har aldri liksom tenkt på den måten, altså. For det er så mange, nei, dere er jo, alle her oppe er flinkere enn meg, liksom. Nei, ja. Nei. Jeg synes jo det. Vi har satt bak her og gledd oss. Og ja, det må jeg si, altså. Nå ble jeg tatt på senga. Det ble jeg. Så dårlig har jeg aldri spilt. Ha. Det er lurt meg, altså. I april 1961 så ble du... gitarhistorisk på en eller annen måte, for da fikk du kloa i Norges første Fender Stratocaster. Ja, det gjorde jeg. Ja. Denne er lys brun, denne er svart, du sitter med en rød. Har fargen noe å si? For, ja, jeg er veldig i svingninger der, så jeg spiller dårlig med en svart gitar. Det er rart. Jo, det er faktisk noe i det. Ja, kanskje Frode har samme sykdommen? Jo, jeg har et enda lysere sinne enn deg, for å si sånn. Ja, hvit er godtatt, men svart... Du blir deppet av å spille på svart, rett og slett. Jeg blir veldig mørk. Men, ja, unnskyld. Nei, men hva er det med instrumentet som gjør det så unikt? Ja, for det første så synes jeg det at det er et... Ja, det vet jo du og sitter der og lærer deg, liksom. Det er, jo, det er et fint arbeidsjern. Man slipper å polere. Har man en Gibson, en flott gitar, som man polerer og liksom ta og kjæle. Denne her kan du bare dra ved strenga, putte den i kassa og dra med. Det er liksom, den er funksjonell. Så det er egentlig ved likeholdet, ikke lyden som du er opptatt av på? Ja. Men den gitaren er, den er laget perfekt. Det er ikke noe mer å gjøre med den. Du, Svein, da du skulle komme hit, så planer vi selvfølgelig å få til en videohilsen fra Bruce Welch, Shadows-gitarristen. Ja. Men det fikk vi dessverre ikke til. Nei. Men da han hørte at du skulle feire deg i kveld, så satte han seg rett og slett på flyet. Oi! Så til deg, Svein, dine damer og herrer, her er Shadows-gitarrist Bruce Welch. Welcome, Bruce Welch. Thank you. Thank you very much. Hello, everybody. So, Bruce, why did you insist on flying all the way to Trondheim to celebrate Svein? For a drink after the show. Don't you have drinks? No, he's an old friend. Yeah. Well, I have children his age, but he's old. I have known him a long time. And, of course, you know that Svein created the Shadows band, Beatniks. I do. Have you heard them play? I have a special cupboard at home full of Beatniks albums. He used to send me every day. Really? Yeah. So, I give them to charity shops now. So how would you describe Svein as a guitar player? He's a great guitar player. Great guitar player. Great, a great touch. And I haven't got any money. Later. Okay. No, he has a lovely touch, you know. And he puts his own little stamp on things he plays. Even if he plays Apache, he plays it his way. You know, it's the same melody, but it's just little things. And he's going to give me some lessons after the show. I'm going to learn Apache later. Yeah. Yeah.
We'll switch to Norwegian now, Bruce. But I think you will be able to follow the conversation because the keyword is the keyword is the Beatles. Oh, traitor! Had a Shadows band, then met the Beatles. That was it then. Yeah. For som da Bruce nevnte, så gikk det et par år etter at du så Shadows for første gang, og da var det et nytt møte som skapte et nytt veiskille i musikken din. Det var i slutten av 63. Sorry. I know. Så vi reiste bort og så Beatles. Vi ble invitert, for vi ble nordiske mestre i shadowband. Og av premien da så ble vi losa inn i nye Ullevi. Inn på bakrommet til Beatles. Så da sto vi der, de fire satt der, og etter den opplevelsen i den menigheten, jeg må si at det var en stor menighet, for jeg hørte jo ingenting. Det var bare skrik, og man hadde ikke PA, liksom. Så vi dro bort som et shadowband, og vi kom hjem som et Beatles-band. Det var en stor menighet. Jeg tror vi har et minne fra det møtet, et bilde av det her. Se der, ja. Ja. Wow. Ja. Best wishes to the Beatles. Og så var jo ikke jeg så gamle, kanskje. Jeg spurte til og med Paul McCartney, liksom, hva betyr Beatles? Jeg måtte jo bare spørre. Jo, så hentet han et ark, veldig greit, så tegnet han en runding, så tegnet han tre ben på hver side, så sa han, it's a Beatle. Og jeg kastet ikke papiret, tenkte jeg det. Jeg tok vare på den lappen. Og den har jeg hjemme. Ja. Svein, du skal få en overraskelse til, en musikalsk overraskelse, og han er det Frode som har hjulpet oss med å finne. Fortell litt om det vi skal høre nå, Frode. Nei, det er en fantastisk, talentfull, ung fyr, som vi satt i garderoben her og får være en del av den historien her. En som fører arven til Svein og Bruce og Shadows videre. Fantastisk gitarrist som heter for... Svein, her er altså neste generasjons gitarhelt, 14 år gamle Odin Lambach.
høytidelig innlemme Svein Finjern i Rockheim Hall of Fame. Han ble selv innlemmet i 2012. Her er Pussycats gitarist Trond Graff. I 1961 så fikk jeg se et bilde i et ukeblad av Svein Finjern. Han var den første i Norge som hadde skaffet seg Fender Stratocaster. Rå, tøff, amerikansk elektrisk gitar. Så hva gjorde jeg? Jeg gikk rett til min musikkforhandler. Og så sa jeg, jeg skal ha makegitar til han karen i bladet. Og så dro jeg ut i verden. I dag så står min gitar i monter her oppe på Rockheim. Og som medlem i Hall of Fame, så er det jo en stor glede og en ære for meg å få ønske deg inn i Rockheim Hall of Fame. Svein Finjern, kan du komme hit til meg? Og Svein Finjern er herved innlemmet i det nærmeste norsk artist kommer evigheten. Gratulerer, og takk for i kveld.